På Romerik på Østlandet. Lillestrøm skal få besøk av Odd hjemme på Åråsen. Nei, det riktig som du sier. Vi har skåret alt for lite mål, og jeg vel en av de grunna. Så klart, vi må opp der, så, og vi må sette sjansen vår. Så jeg håper å få gjort noe med deg i dag. Ingen kippe i dag, men en 18-åring fra start for første gang i Eliteserien, Erik Tobias Sandberg. Hva kan du fortelle om han? Jeg jo en spiller vi har stor tro på, og vi føler at nå det riktig å la han få sjansen. Han har utviklet seg og nå moden til å debutere, så vi gleder oss sammen med han og på vegne av Lillesøm at vi får fram en ung spiller som skal debutere, og det relativt tidlig, 18 år som midtstopper. Flott gressmatte venter disse to lagene i solsteken på Åråsen. Det har vært vannet heftig før kampen, var det ute og gått der selv litt småtørt, men det det stort sett overalt på hele Østlandet. Håkenstad kommer seg forbi Håkenstad, får slått inn også. Ja, så stusses den bakover, Bergan header ut, Matthew gjør en skuddfinte, og Matthew han skyter, og det kampens beste mulighet. Så det Lillestrøm som har den. En bra finte, og det ikke noe dårlig forsøk, så Rosbach står bare og ser på den. Stryker stolpen til Sondre Rosbach fra Matthew. Rashani. Ja, her da, Broberg, vender Broberg, og så skyter Broberg, og så returen. Og det kjempemulighet, og første Odd kommer seg til mulighet. Så kunne det ha stått 1-0 til Skjenslaget. Og det var nevnt Rashani. Oi, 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 den treffer tverleggeren fra Kinn Mikkelsen. 35-40 meter. Nå var det ingen som ventet her, så et Odd-lag som la seg dypt. Får et bra treff der. Simen Kinn Mikkelsen er 1-0 for Lillestrøm. Raffen har fått slått inn. Matthew! Og for en avslutning og for en redning av Rosbach. Matthew, han er nære igjen og sender Lillestrøm i ledelsen på overtid av den første omgangen. Med venstre, treffer bra, ser utgangen på skuddet, Rosbach. Matthew, han har lyst til å prøve seg igjen. Oi, oi, oi! Stopper Matthew. Det var meldingen fra Fagermo. Det hans tredje gode mulighet i dette oppgjøret. Det lang avstand. Får en liten dupp. Bra trøkk i den avslutningen fra nigerianeren. Rud rundt, det fint for Odd, og Rud slår hardt inn, og det en kjempemulighet for gjestene til å ta ledelsen. Blir lurt på sin venstre side, Lillestrøm. Flotte kombinasjoner, slår den hardt inn. Så Maric ute og forstyrrer Rashani. Det Håkenstad som kaster seg inn og via den. Brenden finter unna Kitolano. Brenden fortsetter til Moses. Vi får et innlegg. Vi kommer der på bakre. Ja, Arne Erlandsen, 0-0 mot Odd. Hva sier du? Nei, jeg skulle vel ønske at vi hadde klart å skapt litt mer trøkk i andre omgang. Det blir for mye spill foran deres to egentlig, eller veldig tette ledd, så litt mer lengderetning, litt mer innlegg, litt mer innløp foran mål, så hadde vi skapt enda mer. Men hva med unge Sandberg, noen ord om han i hans debut fra start i Eliteserien? Veldig bra debut, så han var klar og tok sjansen. Ja, det gøy å spille selvfølgelig, og klarte meg greit, men vi skulle jo gjerne hatt tre poeng, så litt surt det jo selvfølgelig. Vi går jo ikke for uavgjort på året. Nei, du 18 år gammel, altså 22 år yngre enn Kippe, og du går inn og fyller rommet hans i dag og gjør en solid debut. Ja, har jo sett litt på Frode da, så da det jo, drømmen jo å gjøre han litt stolt da, så nei, fornøyd med det. Ja, ok, men takk for innsatsen, moro å se reaksjonen. Yes, takk. Okay.